President, det å møte ansatte i luftfarten, Norwegian-ansatte som står på utsida her nå, det å treffe noen av de som jobber på flyplassen på Gardermoen og sier at når jeg våkner om morgenen, så håper jeg egentlig at jeg har drømt at ikke situasjonen er sånn som den er nå. Det var 40 ansatte, og det pleier å være mange hundre som jobber daglig på flyplassen, president. Så har jeg jo registrert at, eller vet at det er en enighet mellom regjeringen og Fremskrittspartiet om at man skal komme tilbake, og at regjeringen skal komme tilbake senest innen januar i forhold til luftfarten. For det er viktig å sikre at vi har luftfart, at vi har luftfart som er klar til å møte tida nå etter korona, og selvfølgelig også når vi er i korona, men at man er klar til å gå videre, og at man har flyselskaper i Norge som er trygge og gode, og som skal levere gode tjenester fremover. Så jeg kunne godt tenkt meg å utfordre statsministeren på hva hun tenker, og hvor raskt man mener at man kan få på plass en løsning som kommer tilbake til Stortinget. Statsminister Solberg. President, for det første så setter vi jo i gang, og vi kjøper jo allerede tjenester, og vi ser jo nå at med lavere aktivitet, som vi har bedt om i det norske samfunnet, så kjøper vi mer tjenester og betaler mer ut på kjøpsordningene. Det er jo sånn at en del flyreiser trengte ikke støtte i noen måneder i år, fordi at aktiviteten var så høy i norsk økonomi på det tidspunktet, og reisevirksomheten var der, mens vi nå ser at det er større forbruk av de pengene vi allerede har avsatt. Så det kommer vi jo til å gjøre. Så skal vi gå igjennom og se. Men altså det som er aller viktigst nå er å si at Norwegian må jobbe med sine eiere, sine garantører for å finne løsninger. Det er faktisk det aller viktigste. Hvis vi på noe som helst tidspunkt fremover skal kunne sikre at disse jobbene eksisterer for nordmenn, så må de gjøre en refinansieringsordning. Og vi kan altså ikke være det landet som bare betaler ut penger uten at vi ser at vi får resultater i arbeidsplasser. Derfor har vi sagt nei til de løsningene som er nå. Så ligger ballen i selskapet, så må selskapet gå igjennom og se. Og så kommer vi tilbake igjen til i tråd med det vi ble enige om tidligere i uken, når vi også ser hvordan utviklingen i selskapet. Men det er et behov for at dette selskapet nå gjør de omstruktureringene som skal til.